Innovate XTEL G210 har fått en viktig oppgradering fra forgjengeren XTEL 210. Og det er yttersålen som nå har fått grafin karbongummi. Det gjør at du får samme gode grepet som i forgjengeren, men med mye mer robust og holdbar yttersåle. Yttersåledesign er det samme som før. Det er mye knotter her som gir godt grep på vårt underlag, men spesielt godt grep hvis det blir myk skogsbunn. Overdelen er helt identisk med forgjengeren. Ingen sømmer gjør at den sitter veldig tett og godt på foten. Den er smal i passformen, sånn at foten skal sitte godt i ulendt terreng. Veldig lav profil i mellomsålen, sånn som forgjengeren, som gjør at du kommer tett i kontakt med underlaget. XTEL G210 er jo en rendyrket terrengmodell, spesielt laget for fart. Så for de som løper raskere turer i terrenget, intervalltype trening eller orientering, så er dette her et godt alternativ. Her får du lite beskyttelse, men mye fart. Prisen er 1700 kroner.